Og skal det være skikkelig fresh, så skal det være frisk, fersk mango. Og gjerne indisk eller pakistansk hvis det er i sesong. Hvis ikke, så er det alltid god mango å få tak i. Men det skal ikke bare være mango. Vi skal også ha litt lime for å bygge opp under friskheten. Og gjerne noe som har ligget på benken noen dager, så det blir ordentlig gode og myke, så du får ut all den gode, deilige safta. Og med limen i skal vi også ha litt sukkerlake. Gjerne ganske tykk, og vi skal ikke ha så mye, fordi mango skal være søt nok i seg selv. Og det må selvfølgelig også være litt brennvin, og da er det da hvit rom som gjelder. Dette kjører vi da sammen i blenderen, til vi får en fin, deilig puré. Og da skal jeg sånn. Så du trikser litt og... Når det har blitt en god og fin, deilig puré, så tar vi også i litt is for å få den riktige slush-aktige konsistensen. Og gjerne fint hvis du knuser isen litt først. For da blir det også lettere å få dette her jevnt og fint i konsistensen. Da er det bare å servere herligheten når det er kjørt godt sammen. Og med dette her, Ole Martin, skal jeg love deg at du kommer til å bli toppscorer langt etter pensjonsalderen. Skål da, kamerat.